Selv om jeg har funnet en smak som jeg syns er veldig god, så er det sånn at jeg er på forsøksstadiet, jeg er på eksperimentstadiet, og jeg trenger et skikkelig organisert verktøy, sånn at jeg har litt kontroll over hva jeg holder på med. Jeg har tidligvis at jeg nummererer flaskene som jeg bruker. Nå har jeg tatt skrittet videre og rett og slett merket alle subtankene jeg har igjen. Jeg har jo allerede kvittet meg med noen. Så her er det fargekoder i forhold til hva slags smak jeg prøver. Da vil jeg merke flaskene med farge fremfor å merke med nummer. Så er det blå, lilla, grønn, rød, gul. Og så vet jeg ikke om jeg skal ta blank eller hvit. Han er ikke hvit, han er jo blank. Men i forhold til originalen som har røde silikonringer, så har jeg satt på svarte ringer her. Inne står 0,5 ohm coil. Det er det jeg foretrekker. Den gule så er det gjennomsiktig silikon. Det ser jo gult ut gjennom gult glass. Også 0,5 ohm. OCC. Når jeg har brukt opp alle de koilene jeg har, så skal jeg prøve SSOCC. Det er forskjellen er at de er runde i stedet for firkanta, og så for dem som er i dag, de er firkanta. Og så er det ikke stainless steel som SS står for i selve kroppen til koilen. Men det er ikke stainless steel innvendig i selve koilen. Den er tror jeg kantal A1 du bruker. Rød så er det jo faktisk originale røde ringer. Som jeg egentlig kommer med. Jeg skal senere oppgradere også alle drip tips. Jeg er ikke veldig glad i stainless steel, altså russisk stål i kjeften. Jeg vil ha like, men blå, lilla, grønn, rød, gul og for eksempel hvit. Bortsett fra det, så i denne Ron Thompson faktisk, sorry, Field Gear XP, det er dette her slukeske. Jeg har 12 sånne, tenkte jeg kan jo stjerne en til dette her. Jeg trenger ikke å fiske hele tiden. Så jeg har fire der, fire her og fire der. Det skal bli 12 til sammen. Så jeg har da to bytter. Pluss at det sitter nye koiler her sånn. Så jeg har en del å veksle mellom. Går ikke tom med det første. Så det blir nok gjerne vår nærmere sommeren før jeg går over til
SSOCC-kål fra Kanger. Alle disse her er Kanger Subtank Mini. Så jeg bruker dem som prøvetanker for smaker. Rett og lett. Her er noe RBA og ting. Og skal fylle opp med litt mer snadder etter hvert. Men en kort snutt, bare kort informasjon om hvordan jeg gjør det i forhold til smaker. En ting kan jeg kanskje nevne. For at kålen skal leve lengst mulig. En kål holder jo ikke bare én tank. En kål holder flere uker. Det jeg gjør er også stenger for mest mulig luft. Så holder jeg fingrene over der. Så holder jeg de andre fingrene over. Sånn blir det. Og så blåser jeg inn på toppen, så jeg blåser all jusen som er i koilen. Det blåser jeg ut. Etter det så har jeg bare litt vodka, for eksempel. Putter alle seks oppi vodkaen. Og så vasker jeg kålen rein med sprit. Og så lar jeg den selvfølgelig tørke. Sånn. Da holder en koil veldig lenge. Så sånn her blir det jo bare prøvesett, så det blir ikke en sånn hverdagsprøver. Det blir bare prøve smaken, og er det ikke smakende selv, så går det bare rett til søpla. Men er smakene gode, så går jeg da videre og lager større batch av de forskjellige smakene som jeg liker. Men etter at jeg har vasket kålene i sprit og tørket dem, så er jo kålen som ny. Så en kål kan du egentlig ha i mange måneder. Det kommer an på hvor flink du er til å gjøre en kål. Bare ikke bruk vann, for bomull og vann, det vet vi jo veldig godt hvordan går. Det er ikke lurt. Så der fikk du med tips på kjøpet. Jeg har også merket hva slags koil som ligger i esken. Jeg har glemt å merke den. Der ligger det 2-4 pakninger. Så det var det for i dag. Da kommer en ny oppdatering veldig snart, tenker jeg. Takk for at du så på.